Hvorfor er dynamisk tingsrett konseptuelt vanskelig å forstå, i alle fall til å begynne med? Jo, la oss ta utgangspunkt i forrige semesters pensum i obligasjonsretten. Da husker jo våre venner kreditor og debitor. Dette var veldig ofte de eneste vennene vi møtte på i obligasjonsretten. Obligasjonsretten er jo stort sett et studium av dette topartsforholdet. Veldig ofte så var det, eller kanskje alltid, så var det en kontrakt mellom disse to, som medførte visse rettigheter og plikter dem imellom. Dette, det var det obligasjonsrettslige og lykkelige forholdet mellom kreditor og debitor. Ja, skal vi være helt ærlige, forholdet, det var jo ikke alltid like rosenrødt. Vi husker jo for eksempel på diverse kurs og fakultetsoppgaver, ikke minst eksamensoppgaven, at kreditor og debitor var jo aldri veldig glad i hverandre, men dette var jo tiden da alt ga mening. Nå så er kreditor og debitor, og kanskje du også, i ferd med å forstå at det finnes en verden utenfor dette topartsforholdet, som dessverre er full av tredjemenn. Og er det noe man kan si som er en parallell mellom jussen og livet, så er det det at det er lite som er mer ødeleggende for et godt forhold enn når tredjemenn kommer inn i bildet. Hvis vi tenker oss obligasjonsretten som kanskje låst inne i en slags grind, så kan vi tenke oss dynamisk tingsrett. Det er verden utenfor denne grinda. Og bare utifra det bildet her så ser vi hovedpoenget mitt. Dynamisk tingsrettpensum er jo mye mer tåkete, grått og kornete enn det vakre forholdet mellom kreditor og debitor var i obligasjonsretten. Og i den nye verden så er det berettiget å spørre hvor i all verden er det blitt av obligasjonsrettslige viktige hensyn som rimelighet og lojalitet mellom partene. Er disse helt borte? Spørsmålstegn. La oss nå ta en titt på denne ytre verden utenfor det topartsforholdet mellom kreditor og debitor. Da har vi da forrige års pensum her. Forholdet mellom kreditor og debitor, det obligasjonsrettslige forholdet. Også kalt det indre forholdet, eller hvis du er interessert i å prate latin, så kan du kalle det for inter partes. Så kommer tredjemannen inn i bildet, og nå advarer jeg allerede her. Nå kommer en snøball med problemer til å begynne å rulle, og dette blir bare verre og verre, helt til du endelig får orden på alle problemene. Og så blir det her faktisk ganske enkelt. Tro meg, det blir ganske enkelt. En kontrakt, den kan, som dere vet, ofte innebære overføring av rettigheter til formuesgoder. For eksempel så kan vi ta kjøpekontrakten. Her innebærer det at eiendomsretten til tingen overføres fra selger til kjøper. Det sentrale spørsmålet i den dynamiske tingsretten, det er om disse rettighetene kan gjøres gjeldende mot tredjemenn. Er det virkelig så enkelt? Hvis du har kommet et lite stykke i dynamisk tingsrett, så tror du nesten ikke på meg når jeg sier at det kan være så enkelt. Og svaret er vel egentlig bare nesten. Men likevel så er det sånn at det jeg har nevnt allerede nå, det er egentlig ikke så enkelt likevel. Og grunn nummer én, det er at det finnes så enormt mange forskjellige typer tredjemenn som man må se opp for. For det første så har vi hjemmelsmannen, ofte kalt H. Vi har tidligere erverver, ofte kalt suksessor. Og så har vi senere erverver, B. Et skille som går på tvers av dette, det er skille mellom kreditor og omsetningserverver. Med omsetningserverver så forstår vi det som vi i obligasjonsretten kalte for kreditor. En obligasjonsrettslig kreditor, det er en omsetningserverver i den dynamiske tingsretten. I tingsretten så betyr kreditorbegrepet noe annet. Da viser dette til to ting. Enten så er det et konkursbo, eller så er det en utleggstaker. Et spørsmål er dette forvirrende at kreditorordet brukes om to forskjellige begreper? Et i obligasjonsretten og et annet i den dynamiske tingsretten? Svaret på det er ja, og kanskje er det derfor at Erik Røsegg har tatt til ordet for et forslag.
Kan vi ikke heller kalle den tingsrettslige kreditor for tvangskreditor? Rett og slett bare for å unngå misforståelser. Hva skal vi si? Bra forslag. Dessverre så har ikke terminologien tatt helt av ennå, for å si det mildt. Så derfor så kommer jeg nok til å forholde meg fremover nå til den vanlige begrepsbruken i tingsretten. Og det blir dessverre mer rotete enn dette, fordi skille mellom kreditor og omsetningserverver, det går som sagt på tvers av skille mellom hjemmelsmann, suksessor og senere erverver. Omsetningserververen, han kan være hjemmelsmann, han kan være tidligere erverver, og han kan også være en senere erverver. Kreditoren i tingsretten, han kan enten være en tidligere erverver, eller han kan være en senere erverver. For å forklare disse ulike partene, HSB, som jeg nevnte i forrige slide, så må vi innføre HASB-modellen. Denne modellen den kan framstå som vanskelig å forstå til å begynne med, men den er helt nødvendig for å lære seg dynamisk tingsrett. Det er ikke tilfeldig at Knut Kaasen, en professor på universitetet, kaller HASB-modellen, jeg tror han gjør det i hvert fall, for det dynamisk tingsrettslige verdensbildet. Hvis han gjør det, så er det i så fall veldig treffende. Motsatsen til at HASB-modellen er vanskelig å forstå, det er at har du først forstått den fullt ut, så har du forstått ekstremt mye dynamisk tingsrett. Navnet på HASB-modellen, det er ikke det som er det geniale. De aller skarpeste av dere ser kanskje med en gang at denne modellen den er oppkalt etter partene i konflikttypen som modellen omfatter, altså HASB. Hvis vi skal nå trekke inn det obligasjonsrettslige forholdet mellom for eksempel en kjøper og en selger, for å illustrere figuren. Selgeren, han vil være A i figuren. Kjøperen, han vil være B. S, det er A's eller selgerens tidligere suksessor. S, det kan være en tidligere omsetningserverver eller en kreditor som har tatt beslag i tingen. H, det er A's hjemmelsmann. Akkurat hvordan man nærmere skal forklare hvem som er A's hjemmelsmann, det er ikke enkelt. For han kan vi kalle for rette eier, forrige selger, A's rettsforgjenger om du vil. Alt dette beror egentlig på nøyaktig hva slags rettsforhold vi har mellom A og H. Så fellesbetegnelsen er da at vi bare kaller han for en hjemmelsmann. Hovedspørsmålet i den dynamiske tingsretten, det er hva som skal til for at B ekstingverer S eller H. Dette spørsmålet er litt upresist, fordi det er ikke sånn at B personlig ekstingverer personene S eller H. Nei, det er det ikke. Det er B's rettighet i et formuesgode ekstingverer S eller H's rett i det samme formuesgode. Det er det spørsmålet går ut på. Nesten omvendt så kan vi formulere det samme spørsmålet slik. Hva skal til for at S eller H har rettsvern mot B? Som vi snart skal komme til å se, så er ikke rettsvern og ekstinksjon helt parallelle eller motsetningsvise begreper, men det kommer vi straks tilbake til. Den dynamisk tingsrettslige metode, den er i utgangspunktet, eller i alle fall strukturen i den, er ganske enkel til å begynne med. Utgangspunktet, det er at den retten som er først stiftet i tid, den er best i rett. En annen måte å formulere akkurat den samme regelen på, det er at ingen kan overføre større rett enn han allerede har. Ifølge dette utgangspunktet, så vinner H eller S over B, for deres rett er stiftet først i tid. Unntaket fra dette utgangspunktet, det er ekstinksjon. Ekstinksjon betyr altså at B's rett vinner over H eller S sin rett. Så, hva er egentlig ekstinksjon? Jo, vi kan skille mellom to typer ekstinksjon. Det ene, det er godtroerverv, og det andre er kreditorekstinksjon. Og bortsett fra at begge regelsettene gjerne omtales som en eller annen form for ekstinksjon, så er det, og man gjerne bruker det samme begrepsapparatet for å fremstille begge regelsettene, så er det store forskjeller mellom regelsettene. Og etter min mening så har man mye å vinne på å
ikke tenke på disse som to sider av samme sak, men tenke på det som to egentlig helt separate regelsett med samme navn og delvis samme begreper. Det skal jeg ikke gå inn på her nå. Det jeg skal gå inn på her nå er kjapt å si på hvordan avgjør vi hvilket regelsett som skal anvendes. Jo, som du kanskje vet fra før, så beror det på hva er B. Er B en omsetningserverver, eller er han en kreditor? Med kreditor så forstår vi da konkursbo eller utleggstaker, mens en omsetningserverver, det er alle andre. Han kan for eksempel da være en kjøper, en gavemottaker, en arvemottaker, en ekspropriant, eller mer til. Når det er sagt, jeg har ikke sagt bare fordi alle disse forskjellige ervervesmåtene medfører at man er en omsetningserverver, så betyr det ikke at ekstinksjonsreglene er at man har samme adgang til ekstinksjon uansett ervervesmåte. Absolutt ikke! Hovedregelen er tvert imot at en arvetaker ikke har noen muligheter til å ekstinguere, men det har for eksempel en kjøper. Det eneste jeg sier, det er at reglene om godtraverv, de får anvendelse når ervervsmåten, når man kan karakterisere B som en omsetningserverver. Så da, hvis B er en omsetningserverver, da får reglene om godtraverv anvendelse. Omvendt, hvis han er en kreditor, så får reglene om kreditorekstinksjon anvendelse. Nå skal vi se litt på de to ulike settene med regler. Reglene om godtraverv, de kan fremstilles på denne måten, i en slags analysemodell, hvor vi ser på hva slags rettsfakta som må til for at det skal foreligge godtraverv, hva slags rettsgrunnlag som kan gi grunnlag for godtraverv, og hva slags rettsvirkninger som inntrer forutsatt at vilkårene for godtraverv er til stede. For en nærmere fremstilling av denne begrepsanalysemodellen og dens anvendelsesområde, så anbefaler jeg at du sjekker ut en egen video om denne. Jeg kommer ikke til å si mer om den her og nå. Ok, godtraverv, det kan enten ha som rettsgrunnlag en lovbestemmelse, eller det kan være ulovfestet rett. Normalt sett så krever disse rettsgrunnlagene at det må foreligge tre kumulative vilkår for at det skal foreligge ekstinksjon. For det første må det foreligge legitimasjon hos A. A må være legitimert. For det annet så må B gjennomføre en sikringsakt. Og for det tredje så må B være i god tro. Et lite PS nå før jeg går videre. Dette er begreper om regler. Dette er ikke regler i seg selv. For å finne reglene, så må vi inn i det aktuelle rettsgrunnlaget. Hva betyr dette for din del? Jo, ikke trekk slutninger direkte fra begrepene i seg selv. Begrepene, det er hjelpemidler for å systematisere og huske reglene. Gjerne analysere dem også fra et mer teoretisk perspektiv. Men begrepene erstatter ikke reglene i seg selv. Med andre ord, slutninger fra begrepene, de skjer på egen risiko, og for alle der hjemme som vet hva Kåre Lilloth mener om risikobegrepet, så tar dere den vitsen ganske godt, tenker jeg. Når det gjelder rettsvirkningene av at vilkårene for godtraverv er oppfylt, da skjer det ekstinksjon. På latin så betyr ekstinksjon å utslukke. I realiteten så betyr dette at B's rett vinner, og H eller S's rett utslukkes så langt den er uforenlig med B's rett. Sånn sett så kan vi kalle ekstinksjon og si at dette er mer et spørsmål om prioritet, altså rekkefølge mellom rettighetene enn utslukking, men det går vi ikke nærmere inn på her. Før vi kan forlate godtravervsreglene, så må vi selvfølgelig i samsvar med begrepsanalysemodellens struktur si noe om en kort definisjon og hvilke hensyn som begrunner reglene. Godtraverv, det er ekstinksjon ved omsetningserverv, til forskjell da for ekstinksjon ved kreditorbeslag. Realiteten det er at en senere erververs rett går foran tidligere erververs rett, da i strid med, eller som et unntak fra, utgangspunktet om at først stiftet i tid er best i rett. Utgangspunktet, når man skal redegjøre for hvilke hensyn reglene om godtraverv bygger på, det er at
man har et utgangspunkt om å verne om etablerte rettigheter. Man kan si det sånn at dette er hensynet til å beskytte hovedregelen om først stiftet i tid, best i rett. Det sies veldig ofte at hensynet til å verne om etablerte rettigheter ikke krever noen nærmere begrunnelse. Det er godtroervervet eller ekstinksjonen som krever begrunnelsen. Og begrunnelsen for godtroerverv, det er i all hovedsak legitimasjonshensynet. Legitimasjonshensynet, kort fortalt, betyr at B's berettigede forventninger om at A har den rett som det ytre skinnet av rett tilsier, den beskyttes gjennom rettsreglene. Så over til kreditorekstinksjon. Dette regelsettet kan naturligvis også fremstilles i begrepsanalysemodellen, men la oss først se på en kort definisjon og hvilke hensyn. Kreditorekstinksjon, det er ekstinksjon ved kreditorbeslag, det vil si enten ved konkurs eller utlegg. Hensyn, utgangspunktet, akkurat det samme, verne om etablerte rettigheter. Verne om hovedregelen om først stiftet i tid, best i rett. Hensynet som begrunner unntaket fra denne regelen, med andre ord kreditorekstinksjon, det er her ikke legitimasjonshensynet, men notoritetshensynet. I tillegg så er jeg fristet til å slenge på forutberegnelighetshensyn som et eget hensyn, nettopp fordi at hensynet er ikke bare å sikre beviselighet eller notoritet om overdragelsene mellom A og S, men også at klare og skarpe regler har en egenverdi av hensynet til omsetningslivets sikkerhet. Og, altså, nei, ikke omsetningslivets sikkerhet, men kreditorbeskyttelse. Nok om det. Rettsgrunnlag for kreditorekstinksjon, der er det først og fremst lovregler vi har å gå på. Denne filmen ble laget i litt høy hastighet, for jeg måtte teste ut en ny mikrofon jeg hadde fått. Så jeg rakk egentlig ikke å sjekke om det finnes noen ulovfestede regler, eller dobbeltsjekke om det finnes noen ulovfestede regler som kan gi grunnlag for kreditorekstinksjon. Men jeg er ganske sikker på at slike regler finnes ikke. Så det er uansett først og fremst lovgrunnlaget, loven som kan gi grunnlag for kreditorekstinksjon. På samme måte som andre begreper, så vil kreditorekstinksjon normalt sett ha to vilkår. Det ene, det er at det må foreligge legitimasjon hos A, og det andre, det er at B, altså kreditor, må gjennomføre en sikringsakt. Er det ikke noe vilkår om god tro hos B ved kreditorekstinksjon? Det vet du kanskje allerede svaret på. Det er det ikke. Og hvorfor det? Jo, fordi hensynet bak reglene om kreditorekstinksjon er notoritet, ikke legitimasjon. Godtroervervsreglene, de skal beskytte de berettigede forventningene til en godtroende omsetningserverver. Kreditorekstinksjonsreglene beskytter ikke en godtroende kreditors innrettelse etter A's legitimasjon. Med andre ord, en kreditor innretter seg etter A's legitimasjon på egen risiko. Rettsvirkningene av kreditorekstinksjon, det er det samme som ved godtroerverv. Realiteten er at B vinner rett, og H eller S's rett utslukkes i den grad de er uforenlige med B's rett. La oss nå gå tilbake til det obligasjonsrettslige forholdet og tenke oss som et eksempel et eiendomskjøp. Da bytter partene navn til kjøper og selger, og nå er det en fast eiendom som skal kjøpes for en kjøpesum. La oss nå tenke oss en tidslinje, hvor først så inngås avtalen her nede, så betales kjøpesummen, og så skjer en innflytting litt senere. Dette er tre stadier av prosessen som alle eiendomskjøp har. Obligasjonsrettslig først. Etter avtaleinngåelsen så får kjøper en betinget rett til eiendommen. Dette vet dere antageligvis fra før. Den er naturligvis betinget av at kjøper betaler kjøpesummen. Etter kjøpesummen er betalt, så er kjøpers obligasjonsrettslige krav på eiendommen blitt ubetinget. Spørsmålet som er naturlig å stille når vi går over til tingsretten, det er: når går eiendomsretten til den faste eiendommen over?
Er dette ved avhandlingsgåelsen? Er det når kjøpesummen betales? Eller er det ved innflytting? Eller er det et helt annet tidspunkt? Eller, for å si det enda mer grunnleggende, er dette riktig spørsmål? Svaret på det siste, det er nei. Vi spør ikke om eiendomsretten, eiendomsrettens overgang i norsk rett. Det man spør om i denne sammenhengen, det er når får kjøperen rettsvern for sin eiendomsrett, eller rett til eiendommen med det. Og er det et annet tidspunkt? Ja, det er det. Ved fast eiendom så er det tinglysningstidspunktet. Ok, når kjøper en fast eiendom, hva er det kjøperen da må passe på? Og la oss først bare ta selvfølgelighetene fra obligasjonsretten. Ja, må naturligvis sjekke eiendommens faktiske tilstand opp mot det han har krav på etter kontrakten, og se etter om eiendommen har en mangel, og hvis det er en mangel, så må han tenke på hvilke mangelsbeføyelser han kan gjøre gjeldende. Men nok om det. Hvilke dynamisk tingsrettslige spørsmål er det kjøper må passe på? For eksempel så må han tenke på, er kjøper rette eier av eiendommen? Eller mer presist, når kjøper de fra seg kjøpesummen? Kan han være sikker på at han får eiendomsretten til eiendommen? Eller kan en tredjepersons rett komme i vei? Hvilke tredjepersoner er det da kjøperen må passe på? Og for å analysere det, så må vi tilbake igjen i HASB-modell. Og da har vi kjøper og selger i, for å plassere dem inn, hvor selgeren er A og kjøperen er B i første omgang. Hvem er det kjøperen da, her B, må passe seg for? For det første så må han passe seg for selgerens eventuelt tidligere suksessorer. For det andre så må han passe seg for selgerens hjemmelsmenn. Dette har vi allerede, eller dette følger jo egentlig allerede det jeg allerede har sagt. Hvis det oppstår en konflikt med en S, så reguleres den av tinglysningsloven, paragrafene 27, 21, eventuelt 23, hvis selgeren skulle vise seg å være et konkursbo. Og hvis det oppstår en konflikt med selgerens hjemmelsmann, så reguleres den av tinglysningsloven, paragraf 27. Et spørsmål er, må kjøperen også passe seg for en B? Her tror du kanskje at, ja, men kjøperen er jo B. Og det er for så vidt helt riktig, men det gjelder jo strengt tatt bare akkurat nå, når kjøperen tinglyser, eller når han bør tinglyse. Fordi etter det tidspunktet er ferdig, så er det jo sånn at ingen får lov til å være B for alltid. Litt tid senere, så kan det oppstå en ny B. For eksempel hvis selgeren da skulle selge eiendommen for tredje gang, eller altså da for andre gang da, hvis han ikke har solgt den før han solgte deg først, hvis du skjønte hva jeg mente. Og da vil det oppstå en konflikt mellom de to B-ene. Men da er jo selvfølgelig ikke kjøperen en B lenger. Nå har han blitt til en S. Og da så vi hvordan denne bokstaven endret karakter. Denne konflikten da reguleres av de samme reglene som konflikten mellom B og S i sted. Ingen overraskelse, får jeg håpe. Ok, la oss oppsummere litt her nå. Hvilke tredjemenn var det da kjøperen måtte passe seg for? For det første så er det S-ene, de man passer seg for. For det andre så må han passe seg for H-ene. Og for det tredje så må han passe seg for de fremtidige B-ene. Alle disse tredjepartene må altså kjøper sørge for at han vinner over i tilfelle det skulle oppstå en konflikt. Og før dere blir kanskje veldig redde nå for at man risikerer å tape sånne konflikter selv, så kan jeg si at det er kort oppsummert ganske enkelt å beskytte seg mot dem. Men nok om det. Ja, vi må nevne reguleringen her, som vi var innom allerede i sted. Ok. Jeg vil avslutte denne filmen med en avslutningsquiz. Du er kjøper av fast eiendom. Nå skal vi gjøre det litt levende her. Nå skal vi ikke snakke om kjøper og selger og kreditor og debitor og tredjemann og alt mulig sånn. Nå tenker vi at dette er deg. Du er kjøperen. Hvem er da tingsrettslig sett din verste fiende? Alternativene, det er som følger. Er det S-ene? Eller er det B-ene? Eller er det H-ene? Og profesjonelt tips da fra min side, det er å lese tinglysningsloven, paragrafene 20, 21, 23 og 27.
Her tror jeg vi finner svaret på det spørsmålet. Hvis du da skjønner hva jeg mener med de verste fiendene. Men hvis ikke du gidder å lese disse bestemmelsene, eller du kanskje har glemt dem og har dem ikke tilgjengelige, så kan jeg komme med svaret her nå. S-er og B-er, det er det bare nybegynnere og slemminger som taper mot. Fordi det er tre måter du som kjøper kan tape mot en tidligere S eller en senere B. Det ene, det er at selgeren ikke er legitimert. Enten så er det fordi selgeren ikke har grunnbokshjemmelen til eiendommen, eller at S har tinglyst retten sin. Og dette vil da typisk være tilfellene hvor S har en begrenset rett, for eksempel en panterett i eiendommen, som han har tinglyst, og som du da ikke har sjekket. Og for å være helt ærlig, hvis du kjøper en eiendom og bruker millioner av kroner på det, og så sjekker du ikke om selgeren har grunnbokshjemmelen, eller om S har tinglyst retten sin, vet du hva, for å være helt ærlig, da synes jeg ikke synd på det. Den andre måten du kan ta på tvisten på, det er at du er i ond tro. Og i så fall så er det i hvert fall ikke synd på deg, for da er du enten en dritt, eller så er du uoppmerksom. Og ja, jeg synes rett og slett ikke synd på det. Det tredje, det er at du skulle glemme å tinglyse. Og nå vet jeg ikke om jeg trenger å gjenta det jeg har sagt. Hvis du skulle tape en tvist på ett av disse tre grunnlagene, så er det ingen, i alle fall på det juridiske fakultet i Oslo, som syns synd på det. Når det derimot kommer til H-ene, så kan du faktisk tape uten at du har opptrådt svært håpløst i den sammenhengen. Fordi som sikkert en storhet i norsk rettsliv har sagt, kanskje det var selveste Ragnar Knopf som sa det, så kan selv den beste tape mot en H. Svaret på dette det følger av tinglysningsloven paragraf 27 annet ledd, for der står det at uansett hva du som kjøper har gjort, så kommer du til å tape tvisten om retten til eiendommen mot selgerens hjemmelsmann, hvis det foreligger en såkalt sterk ugyldighetsgrunn i forholdet mellom H og selger. Men det betyr ikke at du er som kjøper uten trøst i disse tilfellene, fordi du i alle fall kan trøste deg med, selv om du har brukt opp alle pengene dine på å betale til selgeren, og du taper eiendommen til H, så kan du trøste deg med at selgeren skal i fengsel. Og en bonus er at har han ikke gjemt unna pengene, eller allerede brukt dem opp, så kan du få dem tilbake igjen også. Takk for meg.